Pei Vinbuakkaja. Hjertelig velkommen, og gratulerer med dagen. Det jo samefolkets dag, eller samenes nasjonaldag i dag. Først vil jeg takke alle sammen som har kjøpt lodd hos oss. Det har vært fantastisk å ha et sånt engasjement, og folk vil støtte oss og hjelpe oss med det arbeidet vi gjør. Og så vil jeg takke alle våre samarbeidspartnere som har vært med å både delsponse lodd og gitt oss gode priser på lodd, alle gevinstene. Første gevinsten jo Yamaha-senteret, det en scooter. Også det en BK Pulk Dobbel, altså en slede, som levert av Furulys Bilservice. Også det pop-up-telt, levert av Coop Jernvare her i Kautokeino. Og så det et gavekort fra Jules Hulsmie. Og så det et gavekort fra Kautokeino Sport og Fritid. Så de har jo vært med oss og gjøre det her mulig. Så da vi straks klar til å foreta den trekningen. Og da har vi fått bistand fra politiet her, så de skal sjekke og holde oss i ørene, holdt jeg på å si, men at de skal se til at alt går rett for seg. Vi har en datamaskin med et dataprogram som trekker. Og man kan faktisk vinne flere gevinster på samme nummer. Det ikke sånn, Frank? Det sånn, her bekreftes det. Så vi gjør det på den måten at da begynner vi med 50 gevinst, og så trekker vi oss opp mot første gevinsten, som scooter. Så da kan jeg spørre her, alle klar? Her har jeg noen som sitter på første benk her og skal finne loddnummer, og så har vi en sekretær der som skriver vinnerne der. Yes, da vi klar. Dere som ser på, dere ser sikkert skjermen også, så dere får, de som husker sine loddnummer, de ser kanskje før vi at de har vunnet. Så da sier vi bare tviti. Sett i gang. 5957. Og den vel solgt. Der blokka. 5957. Skal vi se. Det et gavekort på Kautokeino Sport og Fritid. Og der står det. Politiet går god for det her. Her står det familien Ole Einar Hetta. Og det da meg. Så det var her vant jeg første gevinsten. Så nå kan jeg gå hjem. Neida, men sånt skjer. Så det var kanskje ikke den beste starten for dere, men for meg. Da går vi på neste gevinst, som da gavekort på Jules Sølvsmie. Og da trekker vi. 5033. Den tror jeg ikke jeg har kjøpt. 5033. Dere ser? Sånn, ja. Og da det 5033. Da står det her Leo Buljo Siri Seo Kai Ante Siri. Så den vinner da et gavekort fra Jules. Så går vi over til neste, som tredje gevinsten, som et pop-up-telt. Isfisketelt. Og da trekker vi. 5226. Det var bare på 5000 her i starten. 522.
Det er den som er der. 5, 2, 2. 5, 2, 2. 6. 5026. 5226. Og da står det her, står Inga Nina Elinor Kohmonen. Og den gikk faktisk til Jokkmokk. Så der er det noen som får et isfisketelt. Sånn, og da har vi 2 gevinster igjen. Og så er det en slede, en BK Bulk dobbel. Og da trekker vi bare. 2335. 2335. Ja. Og her står det Oskar Neigles J. Sara. Det var 42. Kautokeino. Vinner da en slede. Så skal vi gå over på den hovedgevinsten. Da tenker jeg at vi prøver å ringe opp vedkommende. Hvis den personen svarer, skal vi prøve. Da får vi et nummer. 3988. 3998. 3988. Nesten så jeg ringer feil person her. 3988. Skal vi se. Skal vi prøve å ringe? Eller skal vi bare si navnet? Skal vi prøve å ringe? Ja. Vi prøver å ringe. Litt spenning. Litt spenning. Skal vi se. Der. Jepp. Da prøver jeg å ringe. Det er ikke din telefon som ringer. Hallo. God dagen. Det her er Ole Einar Hetta fra Kautokeino idrettslag som ringer. God dagen. Da sier de at jeg skal sette på høyttalende. Du er på høyttalende her. Vi holder på å trekke lotteri, og nå har vi kommet til førstegevinsten. Og er det Britt-Mari jeg snakker med? Ja. Ja, men da, Britt-Mari, da kan jeg informere deg om at du er den heldige eier av en ny snøskuter. Nei. Jo. Nei, hva i alle dager? Ja, nå mister jeg både munn og mer. Ja. Oi. Men da kan jeg si gratulerer. Du har vunnet en Yamaha Transporter. Tusen hjertelig takk. Det er bare hyggelig. Og takk. Altså, jeg hadde ønsket at jeg vant den. Ja, men da vant du den. Ja, tusen Det hjelper å ønske deg noe hyggelig. Men da sier jeg gratulerer. Mange hjertelig takk. Hvordan får jeg den hit? Er den i Kautokeino, eller hvordan er det der? Den er i Kautokeino, men vi tar kontakt med deg, så skal vi nok finne ut hvordan vi gjør det. Ok. Jepp. Kjempeflott. Jepp. Tusen hjertelig. Takk selv. Ha det bra. Hei, hei. Ja. Da er vi ferdige med trekninga. Trekningslista og sånt, den legger vi også ut på diverse sosiale medier og på hjemmesiden vår, kautokeinoil.no, og på Facebook, og den blir sikkert delt videre. Så
igjen, tusen takk til alle som har vært med og støttet oss og kjøpt lodd og levert gevinster og hjulpet oss med loddsalg. Tusen takk, dere er herlige. Ha det bra!